Ja, og på den siste låta hennes, Nakna, så har hun fått med seg en veldig spesiell gjest. Absolutt, da kan dere passe dere i to sekunder, skal jeg bare ta litt over. Yeah. Listen up, people! The beautiful and talented Victoria Nadine has teamed up with an international superstar. He is the star of the Netflix show Young Royals. I am a fan, and you are too. Give it up for Victoria Nadine and Omar Rudberg! Skulle kunna stanna i dagar här. Så länge vi på den.